skal på Hurtigruten klokken 8. Det er det jeg skal begynne med. Ice review. Nei, faen meg. Så sier jeg. Hvor skal vi nå? Det er ikke lenge til vi får med. Det er 12 timer jeg har på denne båten. Hvordan trodde du at det skulle være på Hurtigruten? Jeg vet ikke. Jeg hadde jo håpet du var litt mer som danskebåten. Nå skal vi inn og se hva vi har kjøpt. Hun har ikke kjøpt, hun har hatt fra før. Ja. I huset, ja. Det er ikke verst. Det er ganske nice view. Skal vi på en liten inspeksjonsrunde. Får vi se hva vi har kjøpt på dette godset vårt. Det blir spennende. Så vi ned og ser om det ligger en båt her, som vi tror vi har sett. Den er dette en sted. Det ser veldig nice. Hva tror du? Se om han flyter da. Ja, det er spennende i det hele tatt, se om han flyter. Da vil han ha litt børsen. Klar for å se om det er noe fisk i de fjordene her. Du kan finne et bra fiskeplass fra land. Lad det opp med drone. Det gir vi oss for i dag. Det ble en god times tid. Der prøvde vi å finne et annet sted. Men der var det langgrunt, så der. Se på det, du. Det var litt herremåltid. Koster. Åh, var det godt. Nei, du må spise det. Det er mer, det.
det er mer det. Det er sånn helsekost. Sånn ris og sånn. Jævla sunt. Vi kan ikke la være å kjøpe is når vi kommer inn på turen her. Av en annen legend, fra en legende om en legende. Fredagsdrinken. Boom. Woo! Oi. Ups. Jeg er bedre på å kjøpe småbruk enn å helle opp i champagne, for å si det sånn. Champagne. Nå er vi ute på jakt etter ting som står igjen. Får vi se. Jeg har jo selvfølgelig vært der inne litt tidlig, så vi har jukset litt. Her er vinduet som vi kan bruke til drivhus. Ja. Tre ytterdører i plast. Det er jo masse penger. Her har vi et prosjekt vi har lyst til å begynne på. Bygge denne, sånn at den blir fin. Ja, da har jeg klart å koke sammen noe til dere. Håper dere synes det er bra. Håper dere synes det er gøy. Det er nok mye som kan gjøres bedre. Men husk, det er min første. Og første av mange. Så det blir bedre etter hvert. Det er litt sånn fingerspissgefyl på alt med denne redigeringen og greia, og det har ikke jeg svart belte i. Men håper du synes det er litt gøy, og kanskje du vil vise deg til noen venner. Og hvis du synes det er gøy, subscribe, og ja, så kommer det flere. Det kommer en i uken fra nå av, så denne uken filmer jeg, og så kommer det ut neste onsdag. Så ses vi.